Gausdal kommune regnes som den frodigste jordbruksbygda i Gudbrandsdalen. Gausdal har fått navnet sitt ifra elven Gausa, som betyr å fosse eller å strømme voldsomt. Nær tilgang åt fjellet og skoga gir glimrende muligheter for naturopplevelser. Til befolkningen på drygt 6000 personer så bor omtrent halvparten til de tre tettstedene om Segalstadbru, Follebu og Forset. Linflåa idrettspark med to idrettshaller, to fotballbaner og et topp moderne friidrettsanlegg ligger tilknytning til den videregående skolen. Og på Segalstadbru ligger handels- og administrasjonssenteret i kommunen og den største næringsklynga i Gausdal. Det er lagt til rette for økt næringsvirksomhet, og flere større firma har etablert seg her de senere årene. På de nye industriarealene har Pretre bygd verdens mest avanserte takstolfabrikk. Næringstorget bidrar med hjelp til å sette forretningsideer ut i livet. Og i tillegg til å være i kompetansesenter, så er Næringstorget også en møteplass for det lokale næringslivet. En god innfallsport åt Gausdal er å starte med et besøk på Dikterportalen. Den fungerer også som turistinformasjon om sommeren. Den ligger like ved Aulestad, Bjørnstjerne Bjørnsons hjem. Det er et av Norges best bevarte kunstnerhjem. 17. mai-toget i Follebu har hvert år en lengre stopp med taler og sang på Aulestad. Aulestad-spillet har vist episoder fra livet om Åtten Karoline og om Bjørnstjerne Bjørnson, og har samlet et stort publikum. Aulestad er åpent for omvisninger hele sommeren. Bjørnsonvegen er en av to kjente turistveger i Gausdal. Den starter på Lillehammer og går gjennom Gausdal, åt Skåbu og Vingstra. Vegen følger dalføren og går gjennom et variert kulturlandskap med mange galer. På tura så kan du besøke spennende lokalprodusenter til mat og drikke, det er gardsysteri, kjøtt- og fiskeforedling og til og med lite bryggeri oppå fjellet. Til kulinariske opplevelser så kan du velge mellom alt ifra norsk tradisjonsmat til orientalsk thai-mat. Gausdal historielag har tatt over gården Ulsrud. Her kan du se hjemmen åt en vanlig bondefamilie som drev med sjølberging. Nydal Butikkmuseum er et gammelt landhandleri og postkontor som har fått sti urørt siden 50-tallet. Etter vega finner du flere spennende gallerier som har åpent om sommeren. Til og med lite teater finner du opp i Dalsskinn. I Frydenlund teater med 80 sitteplasser så er du garantert en helt spesiell og intim opplevelse. Knut Nordgarn, eller Visknut, han bodde på Ellandhuset innunder Nesetron i Espedalen. Visknut var landskjent for sine synske og helbredende evner. I Espedalen, eller Esteren som vi sier, så finner du tydelige spor etter gruvedrift fra midten på 1800-tallet. På Verksøyda så er den gamle smelteovnen restaurert. Slagghaugan er et annet minne etter nikkelproduksjonen. På det meste så arbeider over 700 personer på verket,
Og ut på gravholma står det minnesmerket over gravlagte ifra gruvetiden. Ved inngangen av Espedalen så finner du helvete. Det er de største jettegryten i Nord-Europa. De er lett tilgjengelige, med anlagte stier og tropper. Espedalen, som vi også kaller vår vennlige villmark, har vært et ettertraktet jakt- og fiskeområde siden vikingetiden. Her er det mange turmuligheter og fantastisk utsikt mot både Rondane og Jotunheima. Bjørnsonvegen, den ene vegen, og Per Gyntvegen attegner, det gir en flott rundtur. Fra Dalseter Høyfjellshotell i Espedalen, så passerer Per Gyntvegen flere store setergrener på vei til Skeikampa. Sommervegen gir lett tilgang til Høgfjellet, og merket tur- og sykkelråk på både sider av vega binder hele området ihop. Skeikampen har vært kjent for å ha et av landets beste områder for fjellsykling, og et rikt nett av råk, seterveger og vanlige fjellveger, som gjør at alle finner noe som passer for sitt nivå. Gausdal sanatorium åpna som det første høgfjellshotellet i Norge allerede i 1876. Siden da er det mye som har forandret seg, og Skei har blitt et kjent turiststelle med golfbane, tennisbaner, alpinanlegg, milevis med preparerte skiløper, kaféer og afterski. Skei er det gammelnorske ordet for idrettsarena, og er kjent for slik aktivitet allerede fra før vikingetiden. Gausdal har et aktivt hundekjøringsmiljø og arrangerer Gausdal Marathon hver vinter. Hundespennene blir også benyttet til turistkjøring. Lenger ned i bygden finner du Kremerlibakken, som er et av de beste rekrutteringsanlegg for hoppsport i Norge. I Gausdal Vestfjell ligger Langsua nasjonalpark med et verneområde på hele 1000 kvadratkilometer. Nasjonalparken inneholder både snaufjell, våtmark, bjørkeskog og en unik urskog til grån ved Ormtjønskampen. Gausdal Vestfjell har turisthytter og campingplasser og åpne fjellbuer der du kan overnatte. Du finner mange råk, og Liomseter turisthytte er en flott innfallsport til fjellområdet. Gausdal Vestfjell har 81 større og mindre fiskevatn, i tillegg til lange elvestrekninger. Og er du jeger, så kan du jakte både på storvilt og småvilt. Kittilbu har vært en aktiv setergren helt siden 1300-tallet, og hvert år så blir det arrangert Kittilbu-dagen. Der er aktiviteter både for unger og voksne. Kittilbu Utmarksmuseum presenterer den spennende historien av Dokkfløy-området. Arkeologiske utgravninger synes spor etter stor aktivitet helt siden steinalderen. Kulturstien omhandler dyregraver, fangstsystem for elg og gjønneutvinningsanlegg. Og på museumet så kan du også se deisjøbamsen som ble felt i Gausdal i 2008. Gausdal har hele 6 kirker. De gamleste og mest spesielle er steinkirken i Follebu og Østre Gausdal. Dette er de eneste steinkirken som er igjen fra middelalderen i hele Gudbrandsdalen, og både ble sannsynligvis bygd på 1200-tallet.
For den som er musikkinteressert, så er det utøvende miljøer på høyt nivå i forskjellige sjanger. Kulturskolen gir godt tilbud for de unge i bygden, og det er ingenting å si på tilveksten til unge utøvere.